Vi tror at aller, aller først i dag, nå skal vi ønske dere alle sammen hjertelig velkommen, både barn og voksne. Og vi gleder oss til barn av jorden. Aller først så skal vi få opp 9 veldig, veldig koselige jenter. Kan dere komme opp? Det 4 solister. Det Ami og Nina og Inger Johanne og Eileen. Og så det Helmine, og så det Guro, og så det Natalie, og så det Karen Cecilie, og så det Emma. Stor applaus! Og denne aller første sangen, det en sang som skrevet for 10 år siden. Da jeg holdt på med julemorgen, og da hadde vi sangtekstkonkurranse. Så denne teksten, den skrevet av 2 søstre, som heter Kristine og Hermine Hormo Jensen. De var 14 og 10 år gamle, og de skrev denne teksten. Og så skrev jeg en melodi, og den heter Når jeg blir stor. Og den har veldig mye med barn av jorden, denne priset det vil gjøre. Koste den da!
Vet dere hva? Per Inge har bursdag i dag! Bursdag! Det flere som har bursdag i dag? Det? Gratulerer med dagen! Skal vi synge bursdagssangen for Per Inge og alle dere andre som har bursdag i dag? Altså, hurra for deg som fyller ditt år, ja, deg vil vi gratulere. Alle i ringen, der vi står og ser, når vi vil marsjere. Boken ikke neier, snur oss omkring, danser for deg med hatt og spett og spring. Ønsker deg å lykke alle gode ting, og si meg så, hva vil du mere? Kom igjen nå! Gratulerer! Barn og jorden ble startet altså for 27 år siden. 27 år siden. Hvor mange her er det som kan telle til 27? Oi, oi, oi. Det er nesten alle barna og nesten ingen voksne. Oi, oi, oi. Det var litt betenkelig, synes jeg. Men det kan dere lære fort, dere. Men for å feire disse 27 årene, så skal vi også feire en som virkelig startet dette her. Det Simon Fremdevold. Han var en veldig gammel mann. Han døde for 2 uker siden. Og til å hylle han, så skal vi få nybakt styreleder av Barna i Jorden opp på scenen. Ta imot Kristin Rivelsrud Julmøller! Kjære alle sammen. I dag vil vi starte med å hedre Barn av Jordens far og grunnlegger, altså Simon Fremdevold. Simon, han døde for snart 3 uker siden, og han hadde vært ganske syk. Men han ble 86 år gammel, så han ble en voksen mann. Og i dag er det 28 år siden Simon fikk ideen om å samle 7 barn fra hele verden på Nordkapp. Barna laget de 7 reliefene, som i dag er kjent som utgangspunktet for Barna i Jorden. Hensikten med møtet var at barn fra hele verden skulle vise at de kunne forstå hverandre og samarbeide, uavhengig av religion, kjønn, historie og språk. For at samholdet mellom barna på Nordkapp ikke skulle bli glemt, opprettet Simon Barn av Jorden. Og i dag er det 27. gangen denne prisen deles ut til en person som gjør en stor innsats for barn et sted i verden. Simon var engasjert og opptatt av Barn av Jorden helt frem til han døde, og han mottok selv Barn av Jordens hederspris i 2008. Simon beskrives som varm og omsorgsfull. Vi takker han for den innsatsen han har gjort for barn gjennom hele sitt voksne liv, og hans gode idé, Barn av Jorden. Vi vil hedre hans minne i dag med å synge alfabetsangen. Og det er 7. trinn ved Honningsvåg skole som har laget de flotte tegningene som dere snart her skal se. Tusen takk til dere. Yeah! Jeg håper at alle blir med og synger teksten, og den står nederst på siden. Ja, da skal vi klippe klappet først for Kristin. Thank you.
de altså på 27. gang dele ut barn av julens pris. Og for å si noe hyggelig om årets prisvinner, så skal vi igjen få opp Kristin. Vær så god. Vi tar en stor applaus til deg. Første gang Kristin her, dere! Tusen takk for den flotte sangen. Det var kjempefint. Det så hyggelig å stå her og se så mange flotte og smilende barn. Tusen takk til dere, og velkommen hit alle sammen. Styret i Barna i Jorden, og jeg så glad for at vi kan fortsette denne flotte tradisjonen med å dele ut Barn av Jorden-prisen til en person som hjelper barn. Det mange barn i verden som trenger hjelp. Men vi hadde ikke vært her i dag uten hjelp fra en del fantastiske ildsjeler. Dette arrangementet hadde ikke vært mulig uten det. Jeg nevner spesielt Per Inge Jensen, rektor på Kulturskolen i Honningsvåg, og den flotte gjengen hans. Lisa Nyberget, vår eminente konferansier og orkesterleder gjennom hele 10 år. Nissa har også jubileumsår. Birgit Johansen, som eier og driver Perlekoppen og gjør denne reisen for oss til Nordkapp helt unik. Og flott artist som her for tredje gang. Tusen takk. Nordkapp-snell, Nordkapp-hallen og alle de flinke folka som jobber her. Knut Sigurd Pettersen, som regionsjef for Scandic Hotels i Finnmark. Og en fantastisk ressursperson for oss. Ikke minst Scandic Hotels. Jeg vil også sende en varm tanke og takk til Dag Christensen for den imponerende jobben han har gjort for Barna i Jorden gjennom 24 år. Denne gjengen fortjener en stor applaus igjen. Fjorårets prisvinnere, Alaa Al-Sahan og Paz Kaur, som ble hedret for sitt innsats for å hjelpe barn og unge i Palestina og Israel. Begge takker så mye for Barna i Jorden-prisen, som har gitt dem ny energi til å fortsette sitt viktige arbeid. De tror på kjærlighet, fred og toleranse. Vi gir dem også en stor applaus. Halvard Halsemøy, som bor i Drammen, startet med 2 tomme hender i 1982. Han samlet inn klær til 6 trailere og kjørte til Østeuropa. I dag har de 2 kraftfulle hendene blitt til stiftelsen Open Heart, som sørger for effektiv humanitær hjelp til de fattigste i flere østeuropeiske land. Hvert år, vet dere, så får mer enn 500 000 barn, unge og voksne, hjelp gjennom organisasjonens arbeid. I dag er tema forståelse og samarbeid viktigere og mer aktuelt enn på lang tid. Splittelser og dype konflikter er ofte de første som møter oss, i aviser og på nettet, og barna er ofte de første ofrene. Mange orker knapt å ta inn over seg all denne lidelsen, og enda mindre gjøre noe med dem. Men Halvard Hasseløy og hans organisasjon har utvist et dypt og sterkt engasjement, og ikke minst handlekraft til å gjøre noe med all denne uretten.
Jeg hadde en veldig inspirerende samtale med Halvard for en stund siden. Halvard sa, jeg var jo helt vill og gæren da jeg var ung. Men da jeg så nøden i Østeuropa, bestemte jeg meg for at her ville jeg hjelpe. Det som gjør at jeg gleder meg hver dag og trives i livet, er det for å få lov til å møte og hjelpe mennesker. Vi tar en stor applaus for ham. Kom Halvard til Ukraina for første gang. Og siden den gangen har dette landet vært hovedarbeidsfeltet til organisasjonen. Nøden og fattigdommen i store deler av Ukraina har den senere tid blitt ytterligere forsterket gjennom den politiske uroen og krigshandlingene i landet. Krigen i Øst-Ukraina er i ferd med å ruinere landet økonomisk. Og svært mange barn og unge er på flukt, og behovet for hjelp er enormt. Halvard forteller om de han møter, som bor i skur og hytter, uten vann, varme eller lys. Tenk dere det, i et land hvor det kan være enda kaldere enn det er her oppe hos dere. Minus 20-30 grader er ikke unormalt i Ukraina. Barna må være hjemme fra skolen fordi at de mangler sko og klær. Og veldig mange syke mennesker får ikke de medisinene og den hjelpen de trenger. Det som skjer er at de må grave fram noe å spise eller selge fra stinkende søppelfyllinger. Mange, mange mennesker er drept, og de psykiske lidelsene er tunge for veldig mange. Men Halvard Hasseløv og Open Heart hjelper flere tusen fattige barn hver dag, slik at de får et varmt måltid ved en rekke matstasjoner i Ukraina. Stiftelsen driver også gatebarnsenteret og barnehjem og rehabiliteringssenteret for narkomane. Open Heart leverer ut 2500 tonn matpakker hvert år til fattige familier. Og tre trailere kjører hver måned fra Norge til Ukraina med klær og sko. Årlig får mange tusen barn også lov til å oppleve en sommerleir, slik at de får oppleve kjærlighet, omsorg, lek og glede. Når vi ser denne imponerende innsatsen til Halvard og hans team. Over tre tiår så var det ikke noe tvil. Styret i Barna i Jorden er stolte over å tildele Barna i Jordens pris for 2015 til Halvard Hasseløy og stiftelsen Open Heart. Halvard, kan du være så snill å komme opp og motta prisen? Tusen takk for den utmerkelsen som Barn av Jorden gir til oss. Det var overraskende når de tok kontakt,
Men vi opplever det at denne prisen den betyr usedvanlig mye for oss. Og vi vil bare takke så hjertelig styret i Barn av Jorden og Nordkapps Vel og alle dere barna som har møtt opp på skolen og hørt om vårt arbeid og engasjert dere og virkelig vist at dere bryr dere om barn også i dette landet som heter Ukraina. Så vi er så takknemlige for at dere har vist oss denne store ære, og jeg vet at det kommer til å bli en kjempeinspirasjon for oss å jobbe videre mot tusenvis av barn som akkurat nå, inn i krigen, kanskje ikke har hverken mor eller far, eller ikke vet hvordan livet skal bli i morgen. De vet ikke om de har mat på bordet i morgen, de vet ikke om hvordan morgendagen skal bli, men denne prisen, skal jeg love, skal være med å skape sommerleir, for mange tusen barn som kommer til å få sin livsopplevelse på grunn av at mennesker som dere og Stiftelsen Barn av Jorden gjør det de gjør mot oss og gir denne fantastiske gaven også på 150 000 kroner. Tusen takk for dere. Vi vil bare takke dere svært. Tusen takk for dere. Men det er klart, jeg bare tar ting til jeg vil si, at jeg reise 220 døgn i året, så hadde det ikke vært for en fantastisk kone, Bente, da hadde aldri jeg kunne gjort det jeg gjør. Noen har lurt på hvordan vi har klart å være gift så lenge, og da sier jeg at det er veldig enkelt, jeg er aldri hjemme. Så det går veldig bra. Det var litt spøk. Så jeg vil takke henne for fantastisk innsats og fantastisk familie. Og så vil jeg også takke vår fantastiske stab i Ukraina, Nadia her, hun representerer dem. Og der er 350 både heltidsansatte og deltidsansatte og frivillige som jobber aktivt med at hvert barn som vi møter, som har det tøft og vanskelig, som dere har hørt at for eksempel Olga og Anatoli har det, skal få et bedre liv og kunne se fremtiden litt lysere i møte. Så jeg vil også dele prisen med hele staben i Ukraina og det fantastiske styret som vi har i Norge. Så mitt hjerte er fullt av takknemlighet. Tusen takk til Kristin for fantastisk fine ord. Og jeg må si det, at for meg, vi har kommet til Finnmark, fra vi landet i Alta, og til i dag så har det vært en eventyrreise. Og jeg må si det at jeg er helt, jeg har sagt sikkert 100 ganger, har du sett på maken? Har du sett på maken? Har du sett? Ikke minst da jeg var ute på sjøen og fikk oppleve, og i går så gikk vi jo opp den bratte bakken fra, hva heter det for noe der? Hordvika, ja. Så vi er bare så blitt forelsket i Finnmark, i alle lærere, i alle barn, i alle de som var på Perleporten og hadde show for oss i går. Så fra vårt hjerte vil vi si, tusen takk, spasiba, bolshoi, på russki, vas buku, vesnovit. Det var russisk da. Tusen takk. Og jeg trenger ikke å bedre en gang om å komme med verdens største applaus til Christian Ingebrigtsen! Christian! Og velkommen tilbake. Tusen takk. Det er veldig godt og flott å være her for tredje år på rad. Ja. Kan du, hvis du skal si det peneste du kan si om Nordkapp, hva sier du da? Da må jeg bare si at det er menneskene her som varmer stedet opp. Selv om det er litt kjølig her nede, så er det alltid varmt og godt å få komme hit. Ja, veldig. Du har vært popstjerne i hvor mange år nå? Ja, da må du tenke litt. Jeg ga ut første plata i England for 16 år siden. Ja. 16 år siden? Og da var du 8? Ja, jeg må jo ha vært på sånt. Dere, nå skal Christian selvfølgelig synge en spesiell sang for Halvard prisvinner og alle andre, og hvilken sang er det? Jeg skal synge en sang som var min første solo-sang etter A1, og det er en sang som handler om at verden forandrer seg hele tiden.
Enten vi vil eller ikke, hver dag så forandrer vi oss, og verden forandrer seg. Og så det opp til hver og en av oss, tenker jeg, å gjøre vårt lille hver dag i møte med andre mennesker for å gjøre at forandringen blir til det bedre. Nå skal vi få på deg gitaren igjen, og så skal vi få opp koret. Nina og Johanne og Eileen, som skal være ekte koredamer for en ekte popstjerne. Er du klar, Eileen? Hvor mange år har du vært med nå? 4 eller 5 år. Alle dere tre har vært med 5 år. Så jeg setter bokse 1 hode for hvert år jeg er. Velkommen, og velkommen til Christian, og nå skal dere virkelig nyte Things Are Gonna Change. Jeg må også gratulere Halvard med prisen. Vel fortjent. Du virkelig en av de som gjør ditt hver eneste dag for at verden skal forandres til et litt bedre sted. Hermine og hvem er det? Guden er Ami og
Natalia, ikke sant? Kom her. Fordi at dere tre har vært med, dere er 10 stykker og sånn, det noe som heter visuelle kunstfag. Stemmer det? Hva det for noe, Hermine? Vi spørre Ami i stedet, synes du det? Kom her, ja, Ami. Hva det dere holdt på med? Kunst. Hva slags kunst? Skjeier. Ja, men du må forklare litt mer. Hva det? Det blant annet noe som her oppe i vandrehallen, nei, Brimmenhallen. Hva det for noe? Det at vi har ting som hører til barnehallen, som barnet kjenner som. Nettopp. Og så det noe med hus, Ami. Hva det for noe? Og det det som her oppe nå. Har dere laget noen tegninger også, Natalia? Ja. Hva har du tegnet da? En gutt som har skippet, som skitten og som bor i mitt hus. Hva har du gjort av egne? Har du tegnet? Ja. Ja? Hva har du tegnet? En blomst! Hva heter læreren deres, Ami? Skal vi hilse til henne? Camilla. Er hun grei? Veldig bra, veldig bra. Da skal du få en stor applaus sammen med alle de 10 andre på visuelle kunstfag. Takk for innsatsen, alle sammen. Takk. Veldig gjerne at vi skal få opp 3 stykker som dere allerede har sett både her i dag og på alle skolene. Og det 2 barn fra Ukraina og en som da lokal representant for organisasjonen her i Ukraina. Kan dere komme opp? Olga, Anatoly og Nadia. Se her! Anatoly! Og Olga! Nadia! Nå det sånn at Anatoly og Olga, de snakker jo ikke engelsk. Og så det Nadia snakker engelsk, men ikke norsk. Litt norsk. Litt norsk. Ja. Hvor du fra, Anatoly? Ukraina. Ja, fra Ukraina. Hvor i Ukraina? Ok. Og Olga, where are you from? Kastesha. It's small city, about 100 kilometers from Kyiv to the west, Kastesha. And Zhytomyr is 120 kilometers to the west from Kyiv. 120 kilometer fra Kyiv, som hovedstaden i Ukraina. Anatoly, can you tell me? How is your impression of Nui Cup? Very good. I love it. It was almost life-changing for me. Wow, that's nice. Oh. And Olga, what is the nicest thing you had these 2 days in Nui Cup? My trip with this boat safari. To the boat safari. Altså, turen til Gjesvær og se på fuglene, det var det fineste Olga har opplevd så langt. Olga. And I have another reason for asking you to come up. Because there are some children who saw you in the schools, and they have some presents for Olga and Anatoly. Can you come to the come up? Oh, oh. Nå skal vi se. Hei, jeg står i midten her. Hva heter du? Trygve. Trygve, hva det du har kjøpt? Nå har
fra idrettslaget? Okay, this is the teacher from the athletic organization here, sports. Yes. Tusen takk. Og sa vi det, hva heter du? Adrian. Hva sa du? Adrian. Adrian. Og hva har du med deg? Jeg tror det noen konvolutter eller noe. Hva? Konvolutter. Det konvolutter? Hva det inne i den konvolutten? Brev. Det brev? Så hyggelig, hvem skal du gi det til? Den. Ok, now, here are some letters for you. Ok, bravo, bravo. Og så har vi deg, hva heter du? Hege. Hege, hva har du med? Hege. Hva sa du? Kledia. Kledia? Kledia, ok, hva har du med? En gave til Olga. En gave til Olga. Olga, this is for you. Så fikk vi tre fotballer, og så hadde vi tenkt å donere den ene ballen da. Og hvem skal du gi det til? Anatoly. Ja. This is a football for Anatoly! Can you say thank you in Norwegian too? Tusen takk. Hva sa jeg? Hva heter du? Jeg heter Christian. Hei Christian, hva har du med? Jeg har tatt med Kit til Olga. This is chalk for Olga. Tusen takk. Det var fantastisk. Hei, hva heter du? Nina. Nina. Lina? Nina? Nina. Hva har du med deg? Jeg skal lese opp noe til en Halvard. Skal du lese opp til noe til Halvard? Ok, but he's gonna read something for, she's gonna read something for Halvard. Til Halvard, du er en veldig god person. Jeg synes det er veldig bra at du er opptatt av at barn og folk skal ha det bra. Og at barna skal få en bedre fremtid. Og det er veldig gøy at du kunne komme hit. Du er veldig snill, og at du visste oss hvordan barn i andre land har det. Og vi vil gjerne hjelpe til når vi blir større. Hilsen alle oss i 6. klasse. Olga, can you please sing a little bit from a Ukrainian song? На цій землі я народилася, стравами зростала, таковою росою милася, доленьку шукала. Блакитне небо, золоті поля, це найдорожче і свята земля. І де б не була завжди, повертаюсь в рідну Україну. Can you go down to a tremendous applause? Stor, stor applaus! Olga, Anatoly og Nadia! Now we are going to sing a children's song for you, Olga and Anatoly. And Christian, please come up again. And the choir, kan dere komme opp dere igjen? Hva skal vi synge nå, Christian? Du har på deg gitaren. Lyd. Vi skal synge min nye favoritt barnesang. Den skrevet av Klaus Sonstad. Og handler om hvorfor dyr heter det de heter. Jeg tror dere kjenner den. Dere må være med på å synge.
heter Jeg har tenkt. Jeg har trengt og trengt så veldig mye, hvorfor kua ikke heter kø? For i sanger skal det alltid rime, og hva rimen er best på mø. Ikke ku, uten tu, ikke ku, uten tu, eller mø, fra en kø, eller mø, fra en kø. Jeg har tenkt og tenkt så veldig mye på hvorfor frosken ikke heter frekk. For i sanger skal det alltid rime, og hva rimer er best på kvekk. Se her, ja. Og du
flere. Se her, hvem som kommer her? Leon og Noah. Noen kule gutter, sier Halvard her. Ja, med caps. Hva har dere gjort for noe? Vi har sett kake, sett vafler som vi har lagt selv, og vi har sett kaffe. Hva har dere samlet inn da? Hvor mye? 1212 kroner. 1212 kroner! Til Halvard! Da blir det neste. Kom igjen. Wow! Har du plass til mer nå, Halvard? Se her, hva heter du? Vegard. Og hvilket skole er det fra? Honningsomskole. Honningsomskole, jeg glemte å si det andre aldre, men hvilke andre skoler var det? Dere som var oppe nå, hvilke andre skoler er det? Alle er fra Honningsomskole? Ok. Og hva har dere gjort for noe? Vi har garasjesalen som vi pantet flaske. Ha, og det ble det penger av? Hvor mye? 3470. Hva sa du? 3470. Og så er det neste gruppe. Hei. Kom litt nærmere inn på scenekanten her. Det er sånn, det er bra. Hei, hva heter du? Abrahim. Hva kan du være Abrahim? Abrahim. Abrahim. Er det vanskelig å si? Abdullahi er det vanskelig å si. Ok, Abdullahi. Stemmer? Ja. Jeg må komme på denne siden. 640, det er beløpet, men hva har dere, ja, 670, hva har dere gjort for å skaffe de penger? Plant, hva er flasker som skal gjøre? Plante flasker på 670 kroner? Wow! Store! 10. klasse! 10. klasse! 7. klasse fra Hanningsomskole. Hanningsomskole. Og i basen. Og i? Basen. I basen, hva er det for? Det som bruker det. Det er en gruppe dere har, heter Basen. Okay. Bravo, bravo. Da begynner vi å nærme oss slutten her, dere. Vil du si noe til slutt, Halvard? Jeg var helt sjokkert, positivt sjokkert over den responsen som disse barna viser. Det viser at det som vi har formidlet om at barn i Ukraina har det vanskelig og tøft og trenger virkelig støtte, det har gått inn i hjertene, og det merket at jeg på alle skolene vi var på, så flotte elever, så fine lærere, og jeg bare sier tusen, tusen takk for det dere gjør, og jeg lover å sende bilder tilbake fra barneleirene og historier til deres virke skal få se hva disse pengene går til. Tusen takk! Fantastisk! Tusen takk! Halvard Hattigøy! Carl og Jons prisvinner i 2015. Og nå skal alle sammen komme på scenen, alle korene, og Kristian skal komme opp, og Birgit skal være med og synge sin egen sang. For denne sangen har blitt sunget hvert eneste år her på Barna og Jorden, ble skrevet med tekst av Birgit og Kjersti, og melodi av Øystein Skårseth. Og det er, hva heter den sangen? Den heter... Vi prøver igjen. Hva heter den sangen? Den heter...
livet, så du kan glemme.